Kan du vise meg hvor de pleier å være? Oi. Det var mange fjøskegg. Ikke ta på den, bruk pinnen din. Den lever sikkert her i skogen, og så finner man at her. Så den er så godt. Kan du hjelpe meg? Oi, jeg
Jeg vil få masse. Vær så god. Men du har jo mange pølser da. Ja.
Sitte der og vente litt.